Hei sammen sammen, hjertelig velkommen til en helt ny tips og triks video med meg her i dag. Det jeg tenkte jeg skulle vise dere et spørsmål som jeg ofte får. Det de ulike hemmelige stedene som du kan finne i The Sims. Så det jeg da tenkte jeg skulle starte med her å vise dere Sylvian Glade som du finner i Willow Creek. Da drar du først til det huset her, altså det heter Strekkhuset. Da vi kommet frem her, så da ser du til høyre her nå, så ser du at det da et litt spesielt tre. Går vi og ser på det. Der, da lokket det opp seg en luke her nå. Så det vi da kan trykke på utforsk, som du finner der. Det vi gjør her da, at vi følger lyden. Så følg nedover. Gå inn i disen, og dra til lysningen. Da trykker du OK. Da kommer vi til et litt sånn fantasifullt sted, som ser sånn som det her ut. Det neste stedet jeg tenkte jeg skulle vise dere den glemte grotta i Oasis Springs. Så det du da gjør at du enten drar til Ørkenblomstparken, eller så drar du opp hit, altså da til Landgrabbtomta. Det jeg gjør at jeg drar til Landgrabbtomta. Så når du da kommer hit nå, så skal du da finne deg på nedsiden her. Hvis du tar det fra Ørkenblomstparken, jeg kan også vise det samtidig, hvis du velger å ta det fra den siden. Drar du til Ørkenblomstparken, så finner du grotta opp i hjørnet her, og da tar du da bryt opp. Det som viktig å huske på med det her, at du må ha ferdighetsnivå 10 på handiness, fingerferdighet heter det på norsk. Så da bryter du opp den døra der, og så tar du utforsk. Det du gjør her at du tar den brede stien. Klatrer på stigen. Gå ut på kanten. Og dra til grotta. Det neste jeg tenkte jeg skulle vise det ikke et skjult sted i seg selv, men det noe som folk ikke tenker over når det spiller her. Det det kalles The Ocean Bluff. Tenkte jeg skulle vise dere da to forskjellige tips og triks i den her, så det blir da to i én. Det første tipset som jeg tenkte jeg skulle vise dere bak Villareal-tomta her. Så har du en liten hule der. Og så den bokstavelig talt bare rett bak. Trykk på den og dra til skrenten. Så når du da kommer til skrenten her, så går du da helt på kanten av stupet her. For eksempel hit.
Og så tar du da og går inn i tab mode. Og da er det egentlig bare å vente her. Hvis du ser helt borte der nå, så dukket den opp. Jeg fikk ikke helt med meg selv faktisk. Vi kan se om vi får sjømonsteret til å dukke opp igjen på nytt. Ser här nu så kom plötsligt sjömonstret tillbaka. Så då hoppas jag att du fick något ut av den tips och tricks videon här. Det jag har en då av jentesteder, det är Hermitens hus och Sixa, men det kommer jeg ikke til å ta i den videoen her, det kan jeg eventuelt ta i en senere video. Men uansett, kom gjerne med mer ønsker som du vil at jeg skal tipse om. Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!